Losirket er 300 år gammelt. Egentlig 301 siden jubileet skulle vært markert i 2020. Men den aller første bestemmelsen om losing finner vi faktisk så langt tilbake som i 1276 i Magnus Lagabøtes landslov. Og den dag i dag er losen og jobben som de utfører viktig for Norge, losdirektør Erik Blom. Absolutt. Lostjenesten gjennomfører i dag 40 000 losoppdrag. Og er en viktig bidragsyter for at skip skal kunne seile trygt, slik at vi kan unngå ulykker langs vår utfordrende kyst. Vi har jo et variert kystlandskap, og noen oppdrag er nok mer utfordrende enn andre. Men vi har gode eksempler og på at hjørnestedsbedrifter kan få bli nettopp det i lokalsamfunnet, fordi vi kan tilby lostjenester i et farvann som de i utgangspunktet ikke lar seg benytte uten grundig lokalkunnskap. Du får høre mer om losen gjennom 300 år, om losyrket i nåtid og i fremtiden i Kystpodden, der vi også har med oss Espen Frøysland, som er direktør for Kystmuseet. Kystpodden er levert av Kystverket.